Hei sånn, da vi her, igjen. Sånn. Man får litt applaus nær, ja, det var bare sånn, en liten gig. Så, ostetorsdag, så som vanlig, synes jeg en fin innledning til helga, og jeg tvinger meg ut til å kjøpe litt god ost. Og det har jeg måttet gjøre denne gangen. Jeg må gjøre det, synes jeg er det morsomste jeg gjør i det hele tatt. Så det var en fin vike siden forrige torsdag. Da hadde vi, Vi hadde chevrotte, dessert vi fra Savoie. I dag skal vi litt lenger nord. Vi skal til departementet Yonne, altså Yonne. Som ligger i Frankrike, ligger Burgund, i nord ligger Burgund, og for de som ikke helt greier å plassere det, så greier dere sikkert å plassere Chablis, fordi Soumaintrain, som er osten, den er oppkalt etter landsbyen Soumaintrain. Det ligger en halvtimes kjøretur, 4 mil eller noe sånt, på landsens veier i midten i Frankrike. Nord for Chablis, byen Chablis, og litt nordøst for Auxerre. Og kommer dere på motorveien, det som da heter 88 Soleil, nå Råndal, nå forbi Bonn og oppover mot Paris, så kjører dere rett forbi Auxerre og Chablis, og da er det bare å ta av litt til høyre. Skrått oppover, så kommer dere til Soumaintrain. Så, og da har vi altså en liten ost her da, som er rundt et halvt kilo, Soumaintrain Fermier. Det betyr at det er en gårdsost, og hvis dere greier å se det, så heter gården Ferme, det betyr altså gård Leclerc. Og den finner dere også på kartet faktisk. Den ligger litt utenfor sentrum av av Soumaintrain, så det. Soumaintrain er en rødkittost, og der er jo på en måte to berømte rødkittoster i Burgund, og den mest berømte er jo Epoisse, så Soumaintrain er på en måte lille søstra til Epoisse. Jeg er så vidt gammel selv, men kanskje ikke var noe kjent sånn annet de siste 100 årene. Og det mest kjente i området, det er en lokal ost, og har vel ikke vært på det norske markedet så himla lenge. Noen år har han vært her, og nå er han rimelig fast, så jeg tror hvis dere går bort på Galoppe og gutta, og Fromageri og Fromme Spesial og Marshmans, og hvem har jeg glemt nå da? unnskyld i så fall, så kan dere finne Soumaintrain her i Oslo. Sikkert ellers rundt om i landet også, men det er klart, hvis man har valget mellom å ta inn Epoisse og Soumaintrain, og ikke ta inn begge, så kan det jo være at det er en del som tar inn Epoisse, fordi den er mer kjent. Så, hva er det nå som er forskjellen på de to her? Rent sånn ysteteknisk, så er Epoisse vasket i saltvannsoppløsning, iblandet Mar de Bourgogne, altså burgundsk grappa, da, hvis du er familiær med det. Det er ikke Soumaintrain. Den er vasket i ren saltvannsoppløsning. Så der er ikke noe brennvin med i bildet. Mm. Så det gjør den jo at den får litt annen smak. Det er ikke tvil i det. Og så er den muligens litt yngre, den skal modnes minimum 21 dager, og Epoisse er nok litt, må ha modnet litt lengre uten at det er liksom sånn vanvittig mye. Sånn. Kommer i sånn treboks som dere så, det gjør Epoisse også, det er ikke alle varianter som nødvendigvis gjør det, men denne størrelsen her, så er det cirka et halvt kilo, 450 gram, den gjør det, og det er for å holde på formen. Som Epoisse så kan Soumaintrain være både av råmelk og pasteurisert. Min variant, som da er en gårdsost, den er av
råmelk. Altså det står på etiketten her, Ole Cru Entier. Så Ole Cru, det betyr at det er råmelk. Og det er melk fra kurasset som heter Beliard, veldig vanlig i Frankrike, flott rase. Bruker mye opp i fjellet, både Jura, altså Comté fra Montbéliard, og mange av Savoie-ostene Montbéliard, Brie, ordentlig Brie da, fra Brie-området er ofte Montbéliard. Så det er en ekte fransk kurase, skikkelig ku. Ikke nødvendigvis at den melker så mye, men det den melker, det er veldig bra. Så det er det, og så er det jo da den vaska skorpe og da rød kitt, den her ser dere ganske lys, men den er litt sånn mot det oransje, så det er ikke tvil i at det er vaska skorpe. Ja, den har beskyttelse, den har ikke beskyttet opprinnelsesbetegnelse, men den har beskyttet geografisk betegnelse, eller hva det heter, altså IGP på fransk, Indication Géographique Protégée. Det er den samme betegnelsen som de fleste norske produkter har. Langt de fleste har det. I Frankrike er ikke det så vanlig. De fleste har AOP, eller det som da EU sin ordning i forhold til det vi kjenner fra vin som er AOC, og en del vin som går over til AOP, og så er det Appellation Origine Protégée heter det da i EU-språket. Det er det de stort sett har i Frankrike, og i Norge er det bare to produkter som har det. Det har jeg sagt før, så sånn er det jo. Denne osten her er, altså har ikke sannsett vært så kjent av den de siste 100 år, men den er jo gammel da. Og i utgangspunktet i Epoas, den kom med munkene. Altså i byen Epoas så var det kloster, og det var de som begynte å lage den osten. Soumaintrain begynte de å lage fordi at det de måtte betale, bøndene var vel det da, befolkningen, eller i dette tilfellet så var det bøndene, måtte betale tiende til klosteret i Pontigny. Og Pontigny ligger på mellom Chablis eller Auxerre og Soumaintrain. Pontigny var et stort kloster som var, nå må jeg nå se litt her da, det var vel etablert i 1114. De første skriftlige nedtegnelsene for Soumaintrain har man fra 1631, men de mistenker nok at den har vært der før, og ble da, som sagt, brukt som tiende til klosteret. Og klosteret i Pontigny, det er et av fire, altså det andre av fire store underkloster som klosteret i Citon, som ligger ikke langt under, ligger i nordlige Burgund det også, men da er vi litt lenger øst, sør-øst, ikke så langt fra Bonn, men Pontigny var det andre av fire store, viktige kloster som arbeidet sitt og grunnla sistensienserklosteret. Og det siste, på en måte avleggeren fra sitt og det arbeidet sitt og, det er jo Munkeby Maria kloster i Levanger, eller utenfor Levanger. Og de lager også en rød kittost. Munkeby er en rød kittost. Et oppskrift fra klosteret der, altså Citeaux-osten. Så sånn er det. Klosteret ble nedlagt, eller det ble revet, brent, tilintet gjort under franske revolusjonen i 1791. Men kirka sto igjen, og den står igjen fremdeles, mens klosteret da er borte. Så sånn er det. Arbeidet sitt da lever i beste velgående. Og for de som er opptatt av vin, så vin, burgund, fantastisk burgund, vi prøver å se.
jo et tidligere marktilhørende arbeid i sitt år, men opp gjennom tiden og med dårlig råd så har de måttet selge ut vinmarkene slik at de ikke eier det lenger. Så det var det en bitje i vilgalopp her utenfor, men det er ikke sikkert dere hører. Så skal vi på en måte smake litt av osten, dere har fått litt av historia, kan vi jo se litt på osten, vi må ta av denne etiketten, liksom sånn veldig fin og delikat. Nå, om andre har Soumaintrain inne, så er ikke det sikkert at de har den i fermier. De fleste har den kanskje fra Gaugry, og Gaugry kan dere lese mer om i boka mi for den som har det. Det er jo han melkemann, eller han som kom over fra Berry-provinsen i Loire og bosatt seg i nordlig Burgund og begynte å kjøpe melk og selge melk, og så til slutt utviklet ost, og i dag er Gaugry et bra stort meieri sør for Dijon, som da også ysta Soumaintrain og Epoas, og den osten de har funnet opp som heter L'Ami de Chambertin, alle av råmelk. Så, mens Berton, tror jeg, lager pasteurisert melk. Så dere vet hva jeg anbefaler. For å si det sånn. Så veldig myk her, det spørs om jeg får den ikke så mjuk som kanskje jeg skulle hatt en liten asjett. Veldig sånn lys i lys, det var litt sånn dårlig vanskelig å se lysfargen, hvor lysen er i forhold til lyset her, men den er faktisk veldig unormalt hvit, sånn elfenbein off-white selve osten. Så jeg tar meg på litt sånne kjeks. Jeg har kjeks fra The Fine Cheese Company i Bath i dag. Altså det kjekset her, det er jo veldig kjent. Finner alle plasser, veldig fint, med frukt og greier. Så det er all right. Oi. Fy søren, det er så godt. Det er så godt. Og hvis du er en av disse her som ikke har prøvd det på rødkjøtt, så er det en fantastisk ost å starte med. Veldig mild og fin. Og nydelig. Melkesmak, kremete, mjuk, kremete, sånn melkesødme inni her. Jeg ser enkelte har beskrevet den som at den kanskje kan være litt sånn bittersøt. Her var ingen bitterhet. Bitterheten kom i så fall for skorpa. Og der hadde jo en lang diskusjon, relativt lang, med søster Noella klosteret Abbey of the Regina Laudis i Bethlehem, Connecticut i USA for 3 år siden, som syntes det var helt forkastelig med disse skorpene fordi at de var så bittre. Og av og til så gir de en viss bittersmak til osten. Den her gjør ikke det. Fantastisk flott. Og veldig fin den teksten. Ja, nydelig. Nå har jeg bare vannet. Jeg vet ikke. Jeg synes vannet er fantastisk. Skal du drikke vin til det her, så kan du ta en rød burgunder. Trenger ikke å være så vanvittig avansert, altså en kommuneburgunder, Cotebon, et eller annet. Dette er en Beaujolais, flott village, vil jeg ha sagt, og har fin frukt, og det fungerer godt med osten. Eller
Du kan drikke Chablis til. Da du over på hvitt, og det Chardonnay-drue. La det være en litt god Chablis, altså en Premier Cru som gjerne har litt år, for at den får litt sånn, fått litt sånn rundhet og kraft i seg. For det trenger osten. Det skal ikke være på en måte for spist og for syrlig, som du får kanskje på litt sånn ferske Petit Chablis og standard Chablis. Ikke et vondt ord sagt om det, men kanskje ikke til den osten, liksom sånn. Så, Soumaintrain, fantastisk ost, fortjener mye større oppmerksomhet, og et flott, kanskje litt mildere alternativ til Epoisse, som veldig mange liker, og veldig mange kanskje kjøper, i hvert fall i forhold til hvor mye ser at det eksponert i butikk. Så, sånn er det. Da lurer jeg på om vi bare skal si at det var det i dag. Så tar vi det derfra, og så sjåst vi neste vike. Jeg tror at vi skal prate om Fontina og Taleggio, hvis jeg får tak i den. Det har jeg godt håp om å få. Ordentlig Fontina, ordentlig Taleggio. Ikke sånn, litt sånn industrikopier som markedet flusser over av. Så det tror jeg vi sier at det blir neste vike. Skal jeg legge ut det. Og så, som sagt, hold avstand. Jeg er helt enig med deg, Pernille. Det er en veldig interessant ost. Takk skal du ha for at du sa det. Hold avstand, bruk munnbind, i hvert fall hvis du er i Oslo, på T-banen og trikk og buss og alt som er, og vask hendene, og i det hele tatt, vi må få oss ned fra rett inn på et sånn normalt nivå her, så vi kommer oss litt via. Og så får vi jo ønske disse gutta ned på Ullevål, som ligger rett bak her, ned bakkene, lykke til i dag da, så har vi liksom gjort det også. Så, takk for meg, velkommen igjen om en vik.